Så spør jeg jo selvfølgelig hvordan gikk det, og så sier de ja, det gikk veldig bra. Jeg fikk levert i tidsnok, og ja, jeg skjønte det, og ja, jeg forstod det, og så, ja. Hvordan det er for deg da? For meg? Nei, det er jo det jeg søkte leksehjelp for fra begynnelsen av. At jeg da blir happy eller glad på grunn av at de har fått det nå. Jeg har alltid vært en elev på skolen som liker å hjelpe folk når jeg vet faget. Så jeg føler det passer meg naturlig. Det klaffer med personligheten min. Men det er ikke bare hjelp det går i. Det går i å motivere folk. Det går i å støtte folk. Noen ganger kan det bare være nok å smile og si du får det til, ikke sant? Og da kan eleven få det til. Det er bare 2 timer hver uke. Til å hjelpe folk i samfunnet, til å gjøre noe godt. Så jeg anbefaler alle å bli leksehjelpere.